Emilie Hegg Arntzen, hva skal du si om kampen her? Det ender med tap 30-31, men det kunne jo vært så mye verre. Ja, det går deg til dere her. Nei, vi starter utrolig dårlig. Det er veldig kjipt, fordi når resultatet blir som det blir, så er det, koster det å ha så dårlig første omganger. Og det er ikke lett å ta igjen 9 mål på Larvik, og det gjør vi faktisk i dag. Vi er oppe på uavgjort, og det pleier å gå andre veien. Så en veldig bra andre omgang av oss, men jeg er en sur følelse å stå her med tap, altså. Men hvorfor blir første omgangen så som den blir? Dere er jo bak med én gang, og jeg er faktisk bak med 9 mål. Ja, midt i om første omgangen, cirka. Nei, hvorfor det blir som det blir? Jeg tror altså, vi var veldig gira, og man kan jo ofte bli overtent i sånne kamper, fordi at man føler man ikke har noe å tape, og man har en real sjanse til å vinne, og det virket som det var nesten litt for mye. Og vi står mye mer, og vi blir stående på hælene og venter, og de får spille egentlig rundt oss en periode i første gangen der i forsvar. Og det er i forsvaret jeg synes vi har vært ganske bra i det siste, så det er ikke godt nok mot Larvik, så jeg håper at vi kan komme ut enda mer offensivt og bedre i forsvaret på onsdag. Det blir tatt noen timeouter i første omgangen når dere ligger så gærlig bak. Hva som blir sagt der, hva dere gjør det for å snu det? Først og fremst så må vi opp i forsvar, og det er det vi vet, at hvis vi skal ha sjans mot Larvik, så må vi faktisk stå en veldig bra kamp bakover, og vi må ha med oss keeperne våre, og det er ikke lett for de å stå bak der. Så vi blir pushet på at vi må opp i forsvar og fortsette egentlig med oppholdende spill i angrep, for da kommer vi til gode muligheter. Dere tar inn på mot slutten av omgangen, og i andre omgangen så er det jo kjempebra. Dere vinner jo den, dere slapper inn bare 11 mål i en omgang mot Larvik, og det er jo kjempebra. Ja, så vi får ta med oss andre omgangen videre og fortsette å bygge på den, og så håper jeg vi kan ha 2 sånne omganger på onsdag. Det hadde jo vært flott det. For din egen del, du er en av de som står frem både i første og andre omgangen og satt 7 mål til slutt. Det er veldig viktig for meg å være god i disse kampene og alle kampene, og det har svingt litt i vinter, det har det, og da er det veldig deilig at det løsner litt nå, så håper jeg at det fortsetter sånn sesongen ut. Hvordan blir dagene her frem til returkampen? Hva dere skal gjøre for å fortsette med bussen som er i andre? Jeg tror vi skal være litt smarte, men vi skal også fortsette å bare gjøre det vi gjør til alle andre kamper, og så får vi håpe at det er godt nok. Det var nesten fullt hus her i Nidaralen i dag. 2800 tilskuere, det var god stemning. Ja, det er helt fantastisk. Det er så gøy å spille kamper i Nidaralen når det er sånn stemning. Og jeg skulle ønske det var sånn litt oftere, for det gir så mye til oss også. Og det er utrolig deilig å spille håndball i Nidaralen når det er så mye folk. Da er det bare å ønske deg lykke til i returkampen, så får vi håpe at det blir en 2 kamper til forbi oss i år. Ja, vi får håpe på det. Tusen takk. Tusen takk.